Ingrid, først og fremst, gratulerer med vel overstått sesong. Det blir jo ikke den beste plasseringen i dag kanskje, men hvordan opplever du det å gå i Kollen her med ny publikumsrekord på skiskyting? Ja, det er jo veldig gøy at det kommer så mange folk til for å heie på oss. Vi føler oss utrolig takknemlige for at folk stiller opp, selv i dette været her, for å heie på oss. Og for min del så har det vært en kjempesesong. Det har vært utrolig morsomt å føle at jeg kan være med og prege løp og være med oppi der nesten hver eneste helg, og det har vært et stort mål for meg, så jeg er veldig fornøyd med det jeg har oppnådd, og skal virkelig brette opp armene for å også kunne prestere enda bedre på hjemmebane i årene fremover. Ja, for nå har du jo både Tiril og Marte som gir seg. Det blir jo nesten du som tar over tronen der, holdt jeg på å si. Hvordan ser du på det? Ettermiddag etter dem, holdt jeg på å si. Ja, det høres jo ut som det en begravelse, holdt på å si, og det er det jo ikke. Men nå er det to av de to aller største profilene som gir seg, og vi har liksom kjent på det denne uka, og det har vært ganske trist å tenke på. Sånn for min del, hele min karriere, alle minner jeg har er jo sammen med Tiril og Marte, og det er veldig rart, men samtidig så har jo historien tidligere vist at når noen stepper ned, så er det noen andre som utnytter muligheten, og jeg tror at vi har et lag som virkelig er klare for å brette opp ermene nå og gjøre en solid jobb for å vise at vi er en sterk skiskytternasjon selv uten Tiril og Marte på laget. Og for din del nå fremover, skal det bli dermed en liten ferie nå? Ja, det blir i hvert fall veldig deilig å gå litt ut av de vante rutinene. Det er en livsstil som altså tar hele døgnet skiskyting, og det er mye plikt på en måte, og mye som burde og må gjøres riktig. Det blir litt deilig med noen uker hvor man kanskje kan føle litt mer på hva er det jeg har lyst til å gjøre i dag. Det gleder jeg meg til. Til slutt så må du nesten bare vise denne t-skjorta dere har lagd. Må gjerne få baksida også. Ja, jeg er veldig fornøyd med den da. Vi har kost oss veldig. Vi har jo da de to dronningene våre foran, og så har vi da det ikke så fullt som irriterte laget og smørapparatet bak. Vi har virkelig kost oss, Emil, medieansvarlig hos oss, og jeg da med å klippe og lime litt, og tok oss noen friheter til å låne et bilde fra Kongehuset, men vi håpet at vi i så fall, hvis de ikke syntes noe om det, så håpet vi i hvert fall å bli tilgitt, for vi følte at det var en anledning som trengte litt dronning-vibes. Mm. Nei, men så fremt, da sier jeg bare gratulerer med vel overstått sesong en gang til. Tusen takk!